Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. I dag så har vi en lookbook for dere som en del av Vlogmas. Guro skal vise dere noen av juleantrekka hennes for diverse anledninger. Lille julaften i år kommer til å være litt annerledes enn de årene før, men i år så skal vi ha en helt rolig, avslappet middag her hjemme. Det blir meg, Guro, bestefar og mamma, så det blir ikke noe sånn veldig pynting, men bare en helt rolig og avslappet, koselig lilleaften. Julaften er pysjens dag. Vi bor i pysjen til vi absolutt må skifte til finstasen, fordi at da begynner middagen. I år så skal vi være her sammen med mamma på dagen, og så kommer da bestefar og Petter og mamma og Guro og jeg som skal feire jule sammen. Altså, noen av oss der har allerede, men vi skal da feire julaften sammen. Da pynter vi vårs. Og da tar vi på vårs finstasen. Bestefar kommer med gul skjorte og rød jakke, mest sannsynligvis. Men vi har det så utrolig koselig, som alltid på julaften. Første dag skal Guro og Petter på familieselskap hos familien til Petter, så da også må jo Guro pynte seg litt, synes jeg, for at det må gi et fint inntrykk. Så da igjen blir det litt finstas. Trykk liker hvis dere likte denne videoen her. Abonner for å få med dere flere videoer, og så snakkes vi. Ha det!